Ay, porque se además no sé si tú me han tres episodios y Skyblock en el server. Y Gorigmim de Osayat, bien Firing, tretía ponerte, alza y tu pa, ta fail da Enshel, recanichi subra. Son ja aşağı aa ya ja da evo master trea ta son cioè sono si carta scalvare tu guarda Ey. Solo que sea la emoción. Yo creo que la camiseta. Ja, jag kan säga att den som ska vara där gjort det ska göra på där ska göra på Pushing Kansai. Ja, nästa gång kanske jag prövar att ta någon vän eller inte då.
Men sikkert skal det være for Roblox, kanskje. Eller Dupticon på neste gang. Ja, så kanskje i dag skal jeg gjøre film på Twitch. Kanskje. Men det er ikke sikkert. Ja. Så kan se her. Jeg går ikke. Skal være norsk. Nei, uansett, jeg forstår ikke. Unnskyld at jeg snakker ikke, men jeg må. Men jeg glemte å si så kanskje sånn det funker ikke. Ja. Neste gang kanskje jeg prøver en film på polsk. Skriv, ja. Dere skriver at skal jeg skrive på polsk eller ikke? Altså, skal jeg ikke det jeg gjorde ikke. Det er dere sin valg. Da, så dere ser, kommenterer, abonnerer, og så likes. Da er jeg ferdig. Ha det.